Trine faktisk. Ja, lys i trynet. Her kjører vi på veldig ærlig. Ja. Ja, ikke sant. Ja, Kjetil Mjøland, nå skal du synge på norsk. Og jeg har hørt rykten om at du, ja, du vrenger sjela di igjen, du. Jeg gjør det. Jeg pleier på en måte å utlevere meg litt sånn i låtene mine, og det er litt som Erlend Bratland sa i start, at det er litt terapi å skrive låter. Man liksom legger problemene, pakker det inn i en produksjon, og blir ferdig med det og kommer seg videre. Det er sånn det fungerer for min del. Ja. Jeg har jo sagt på SC Norges vurderinger at du har en av Norges mest særegne stemmer, så det var jo liksom at jeg er blant de som hadde ønsket at du skulle stille opp som artist igjen, og jeg er veldig glad for at du gjør det. Vurderte du noen gang at noen andre skulle synge denne låta? Nei, faktisk ikke. Men jeg vurderte heller ikke å ha den med i Grand Prix, egentlig. Altså, det var en låt jeg skrev før jeg tenkte på Grand Prix. Men liksom etter jeg gjorde produksjonen, at jeg følte at det var veldig riktig for den scenen, da. Jeg føler det er en låt som kan nå frem til mange, mange mennesker der ute, og også som har et viktig budskap som jeg tror kan kanskje treffe en nerve. Ja. I Sverige så er det jo en liten sånn Melodifestivalen-familie av folk som elsker å være med i Melodifestivalen. Det er mange av de samme låtskrivere som går igjen og igjen, og det er en stor folkefest, og de bruker det som en fordel ved programmet, at det er ikke noe ulempe at du har vært med før, for da kan du game litt. Og litt sånn. Hvordan er det for deg å nå delvis, det er tredje gang du er med, da begynner du å bli en del av Grand Prix-familien. Ja. Føles det naturlig? Ja, eller jeg ser kanskje ikke på det sånn. Det er mer sånn at jeg synes det er utrolig gøy å kunne følge en låt liksom fra start til å utvikle et helt konsept rundt det. Altså, jeg har design-bakgrunn, og jeg synes det er veldig gøy å utvikle den visuelle visjonen nå, for jeg tror det teller 50% i Grand Prix-sammenheng. Det er jo Eurovision. Ja, nettopp. Ja. Vi har en hilsen inne live her fra Joakim Wittsten, som sier hils til Mjøland. Ja, hei! Så hyggelig! Ja, men du, da må du ha lykke til både med grafisk design og låt og vrenging av sjela, du. Takk for det. Vi gleder oss til å se og høre. Ja, så bra. Takk skal du ha.